Vi må jo vinne over jævelskapen. Ja, precis. Vi har akkurat mistet ferja. Det er klart å bli om med meg. Ja, så vi blir om med det. Faen til opplegg. Fine døgn og fine venner. Da må det bli bra, da. Da har vi begynt å pakke på syklene i dag. Strålende dag, gutter. Sola opp og det ser bra ut etter Håkon. Akkurat. Og vi har spist en god frokost, så nå er vi rett og slett klar. Får pakket på syklene her nå, og så kom oss fra Arendal. Og da skal vi sørge for å få... Hva var målet i dag, Håkan? Vi skal komme oss til Sandefjord. Sandefjord, og bli om med meg. Ja, så vi blir om med det. Få satt deg på balja og sendt deg over kanalen. Så du portionerer ut litt til folk her da. Ja, så det blir greit. Ja. Så det er mye trivligt i går og kjeka og greier. Ja, men visst fan var det. Jättegod. Fin och ingen fil på den fisken. Nej, den fisken var bra och köttet var också prima. Fina fisken. Ja. Fan til opplegg. Ja, det er vel sånn det er med veteran da. Ja. Men fint at du redda den og sprøtte av da. Ja. For han ble slipt i stykker langs. Ja, det har jo mistet en sånn allerede. Så det er jo tredje vajeren i år. Ja, hvor mange lunte sånne gorilla-limtuber har du kommet opp i? Nei, da får jeg begynne å nærme tre der, tror jeg. Ja, bra. Det er viktig med stødige forbrukere. Ja, ja, ja. Jeg skal sikkert prøve en tur. Gasolin, hæ? Ja. Det var også en grupp. Ja. Da vi kom oss ut av Arendal, fått tanka opp, så vi klar for... Tvedestrand på Småveia. Nå følger vi den som heter 410. Til Tvedestrand skal vi et lite stykke på motorveien, og så kjører vi ut via Kragerø. Vi må holde oss på en måte i så mye bort fra motorveien som mulig. Så skal vi sørge for å få Håkan på Strømstadferja fra Sandefjord. Is og kaffe. Ja, den lille der er fin.
Hvis du tør å gå med litt bøskrapp. Så er det en ferie i nærheten, så må vi også få oppsøkt. Er det lite high-tech her også? Stein han brøtta litt igjen der. Ja. Stein har lagt seg ned, nå har den vennlig pausen sin. Ja, det må slappes av. Den ligger ofte litt på siden, sånn ved siden av det sin kjære. Ja. Vi får kolla på en Honda til deg, tror jeg. Nei. Vi kan jo begynne med det nå. Nei. Vi må jo vinne over jævelskapen. Ja, precis. Men det er noe bra om du gnafser litt i det, tror jeg. Ja. Får du litt yta for limmet. För du kan ju inte skylla på limmet är dåligt om det är fett emellan. Nej, det är nog med det. Nej. Det är fett jag får inte ha tagit bort inne här, vet du. Ja, det är inte... Mm. Vi ska till Kragerö. Ja. Ja. Med mindre andra har lyst att köra rätt till Sandefjord. Nej, vi tar den gärna ut via Kragerö där. Det är hyggligt det. Så får vi färjetur också. Och så från Kragerö så kan vi gott dra rätt till Sandefjord. Hvis dere syns det är en god idé. Av ferja, så vi tenker å vurdere litt. Tenker vi? Ja, det var derfor jeg fikk klart å si setningen, for jeg er litt usikker på hva vi tenker. Men jeg har kost meg, jeg har kjørt KTM-en til Trygve. Den var kjapp og fin. Jeg har ikke kunnet kjøre så kjapt, da, for jeg kjørte så mye andre gamle sykler foran meg. Men den var behagelig, men var, jeg tror min var først, ja. Eller nest først. Og så har jeg kjørt Afrika-tvinnen bakerst der. Den var en interessant sak å kjøre. Jeg liker veldig godt Honda-er, og så liker jeg jo også at det er litt farve på den. Og så var den behagelig og lettvint å ha beina ned igjen. Og så har jeg kjørt Suzuki-en til Kjetil. Den er egentlig også den perfekte kompromisset av alt dette her. Da. Da kjører vi opp til motorveien, og så er det hjemmeover, eller først til Sandefjord. På Håkan på skuta der, og så kjører vi motorvei rett hjem etterpå. Synes du det er urettferdig at han skal på båt nå? Det var så jævlig også. Ja, for nå får han fore på tekstfri nå. Tekstfri, kasino. Har du bestilt noe, eller? Hæ? Har du bestilt noe fra tekstfri? Fra Håkan? Ja. Ja, 5 flasker Fireball. Til vår tur. Til vår turen. Vi kommer oss ikke opp på en 6-er på den turen her, for Trygve får tatt ferie. Ja, så vidt kjørte han av brua. Ja, altså, men det er ikke... Det er ikke vår skyld at ikke han får en sekser på plass nå, for nå er vi ved tax-free-en. Ja. Her er alle muligheter til å hive seg over til Strømstad. Alle muligheter er her. Så vi mekker nå, så kan jeg strekke til 5,5. Bra. Fine døgn og fine venner. Da må det bli bra, da.